vi flyttet oss opp hit med nydelige ting foran oss. Og nå oppgaven rett og slett så enkel. Velg en strek. Velg en boks. Ta den tingen som ligger oppe i boksen, og kast den opp i en av blinkene. Skulle den tingen bli liggende oppe i blinken, og du treffer blinken? Ja, der kom Atle med 10.000 poeng. Det også en blink oppe i hatten til Atle. Ja, så ganger vi poengsummen på blinken med den som står på streken. Så for eksempel 3 ganger huet til Atle, det blir da 30.000. Bommer du, så får du uansett poengene som streken gir, og treffer du Atle, så er det 0 poeng. Ikke sant? Du skal få lov å begynne, Henrik. Ja, takk. Det er ikke verden. Jeg har nå valgt det nå. 2, ikke sant? Ja, ja. Og så i det røde. Ah. Ballong, ja. Her var det en ballong. Ja. Ja, så fett da. Vær så god. Ja. Henrik, sprekk ballongen. Du må ha en øredobb! Den der lua, eller altså oppi hatten. Ja, men herregud, vi går for det. Vi går for det, hvorfor ikke? Du går for hatten? Ja. Nei, det er ikke langt unna! Jeg har 2 poeng. Da går vi for Martin. Du skal kaste en fjær. Jeg tar grønn, ja. Ja. Der ligger det et kakestykke. Oh. Oi, oi, oi. Spis kaka og hiv deg selv, Martin. Tar du ikke en bit på veien, liksom? Jo, åpenbart skal jeg ta en bit før jeg kaster den. Hva går det for, da? Atle? Hatten. Ja, Atle. Altså, hatten. Ja. Og jeg håper han treffer. Ah, men ok. Ja. Det er 0 poeng. 0 poeng. Janne? Jeg velger med... April. Mm. April. Gul. Yes. Du tok gul, ja? Ja, jeg tok. Ja, riktig. Ja, der ligger det noe gult. Slags innefotball i gym, kanskje, fra gym. Tar du imot? Bra catcha. Kom igjen. Nei! Faen! Ja. Er det mulig? Da kan vi jo ta... Harald! Ah. Hva velger du? Jeg velger denne. Ja. Og hvilken boks? Blå. Blå. Med øynene mine. Ha, der ligger det. En hammer. Hammer av 3. Hva går du for? Jeg akter nå å trekke denne til meg. Ja vel. Og så gå ombord. Ja. Og så ved hjelp av rygg og ragg og rygg. Ja. Rygge meg bort der. Aldri noen gang har jeg gått over linjen. Nei, det er ingenting i reglene som sier det. Står bare at du... Nei, ja, det står ikke noe om det. Men så er jeg mer spent. Så skal vi se. Rikke. Jeg tror jeg vet hvor du skal. Åh? Vi starter. Kristine, det er det deg igjen. Betyr det at alt annet enn gåing over strek er lov? Rulling? Dansing? Nei, altså, det står ingenting i reglene om at det ikke det går. Jeg vil ha oransje. Ja, og du går for den streken? Ja. Ja. Det er lurt. Hvis du uansett har tenkt å rulle, så hvorfor ikke ta den streken som gir minst poeng? Her er det da. Cornflakes. Cornflakes. Et cornflakes. Cornflakes. Ja. En cornflake. Ja, cornflake. Du ruller. Jeg synes det er spennende at du velger det som får bare krabbe.
Ja. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!